for utstillingen, og takk til dere som kom. Mitt navn Katrin Pabst, og jeg altså leder for et prosjekt som heter Identity on the Line, og da det 7 europeiske land som jobber sammen med oss i Vest-Agder Museum i Kristiansand og her i Mandal. Og det prosjektet som åpner i dag, som dere skal se litt senere, ett av 7 prosjekter. Det betyr, mens mine kollegaer, og dere kommer til å høre mer om det, har jobbet med dette prosjektet her, så har 6 andre land gjort det samme. Og de andre 6 landene Danmark, som har jobbet med langtidskonsekvenser av folk fra Grønland, som har flyttet til Danmark, og som fortsatt utsatt for mikrorasisme, en litt annerledes historie. I Sverige har man jobbet med sami-befolkning, som har blitt tvunget for 100 år siden å komme fra Nord-Sverige til Midt-Sverige, sånn cirka. Her i Norge, det kommer vi jo tilbake til, har vi jobbet med langtidskonsekvensen av 2. verdenskrig. Så har vi Polen, som også har jobbet med 2. verdenskrig, og tyskerne, som har forlatt polsk område. Og den dag i dag har noen av de polske som flyttet inn i de tomme husene som ble etterlatt av tyskerne, angst at tyskerne kan komme tilbake. Såpass mange år senere. Litauen jobber med holocaust, og Slovenien og Kroatien jobber med Balkankrigen. Og det som kanskje interessant for dere at dere i dag kommer til å høre om 21 informanter fra Norge, noen av dem fra dette området her, som forteller om hvordan krigen, som da har sluttet i 45, fortsatt preger deres liv den dag i dag. Og på lik linje har totalt 164 mennesker gjort det i alle disse 7 landene. Og det som var veldig interessant for oss, som da har snakket både med folk som har opplevd fordrivelse, krig, har blitt utsatt for rasisme, mobbing. Men det interessante var ikke interessant, det var veldig berørende, det var veldig personlig at vi har vært. Hva betyr det for barn og barnebarn, som kanskje ikke engang får vite hva som skjedde under krigen, som i dette tilfellet, som bare sanser at det har vært noe der, men vet ikke hva det er. Eller de har levd med langtidskonsekvensene, vi kommer til å høre mer om det, hele sitt liv, men folk rundt visste egentlig ikke hva som ligger bak. De historiene som dere hører i dag, og de 164 historier vi har samlet inn totalt, veldig personlige. De har som oftest, Jan Jørg en unntak, aldri blitt delt før. Og det var veldig praktisk krevende for oss å samle de inn og finne en god måte å gjenfortelle disse historiene på. Dere kan lese mer om det internasjonale prosjektet i den boka og på våre nettsider, men i dag skal det altså handle om en av de 7 prosjektene her som står i fokus. Og så kan jeg si at vi er totalt i disse 7 landene 16 stykk som jobber kontinuerlig med de intervjuene, med utstillinger, med masse forskjellige andre aktiviteter. Felles formidlingsformer, bøker, scientific articles, utstillinger som akkurat nå turer gjennom Europa, og vi har i dag fått beskjed at vi har fått en ganske given pris for det 3 generasjoners perspektiv, faktisk. Så vi har i dag fått beskjed at vi har fått den European Museum Academy Prize 22, som ganske stor for oss. Og da trekkes altså fram at vi som en av de første museene, disse 7 landene, som en av de første museene i de landene, jobber med å se på hva skjer egentlig hvis noe traumatisk hender. Som for eksempel 2. verdenskrig i Norge. Det er ikke over etter 25 år, det er ikke over etter 50 år, det er ikke engang over etter 75 år. Og det er det denne utstillingen handler om. Og nå tror jeg overlater det til deg, Gunnar. Jeg hadde 5 minutter, jeg regner med jeg har brukt minst 5 minutter. Så nå skal jeg gi mikrofonen til deg, og du kan si litt mer om en av disse 7 prosjekter. Det snakker vi ikke om. Takk, Katrin. Jeg heter altså Gunnar Lovi, jeg formidlingsleder i Vest-Agder Museet vanlig, jobber tett med Judith, tett med Katrin og også Maria Paula som står bak der, som prosjektsekretær i Identity on the Line. Og det her med den prisen, det synes jeg var veldig fint. Det er en anerkjennelse av det man holder på med, at man arbeider med sånne historier. Og i Vest-Agder Museet så har vi et slagord som er «Vi forteller din historie». Og jeg vil si at det ikke bare er 2 ord at vi har det slagordet. Vi prøver å fortelle historier som er relevante for folk. Som er viktige for folk.
Og I det her tilfellet også som kanskje til og med berører identiteten til folk. Og derfor har vi opp igjennom tida, og Katrin har vært veldig sentral I det her arbeidet, og også forsket på det med å arbeide med sånne historier, som kan være vanskelig, for når du driver med noe som virkelig betyr noe, så kommer du gjerne inn på det som kan være litt vanskelig. Så har vi da spurt, vi satt inn en annons I avisa, det noe gjenklang her, det, Maria Karla? Som da var stor. Rett og slett heter det snakker vi ikke om. Keep it quiet på engelsk. Familiehemmeligheter etter krigen. Har du en historie å fortelle? Det noe som skjedde under krigen som fremdeles preger deg I dag? Store. Og vi diskuterte jo det her først I utstillingsgruppa, og jeg tenkte, og jeg var kanskje den eneste som tenkte, nei, men kjære venner, vi holder på med krigen hele tiden, Vest-Agder Museum, overalt, massevis av bøker som blir utgitt om det her, og det, hva slags familiehemmeligheter kan det finnes egentlig, tenkte jeg. Og både Judith og Katrin, de visste nok bedre, for at jeg fikk meg en skikkelig overraskelse. For da vi satt inn den annonsen, så fikk vi over 30 svar, til slutt så ble det da 21 sånne historier som ble fortalt til oss, og som med I utstillingen. Og mange av de her historiene var egentlig veldig tøffe, og jeg var ganske uforberedt på det. Det handler om mye om en del skam faktisk I det her, som blir sorg, ensomhet, tunge følelser, og mye av det stammer ifra det med hemmeligheter. Det som jeg trodde ikke eksisterte. Altså det med at ting har blitt holdt skjult, og kanskje andre visste at man, den som har opplevd det, syntes det var for tungt å bære, det ble holdt det inni seg, tok det ikke videre, kanskje for å skåne generasjonen som kom etterpå, eller kanskje man orket rett og slett ikke å snakke om det. Og det kunne være ikke bare dem som var på feil side, altså den tyske vennlige siden under krigen, har du mange ting med den kontakten mellom tyskerne, men det kunne også være dem som var på riktig side, som arbeid, som ga sitt liv, som ble satt I konsentrasjonsleir, som drev et dobbeltspill, som på mange måter det preger det veldig, og preger også da, som Katrin sa, neste generasjon og generasjon etterpå. Så det her materialet, det skulle da omsettes I en utstilling, Og hvordan gjør det? Det skulle være en vandreutstilling, så da dere kom inn her tenkte noen av dere, ikke til forklaringen for dere, dere vil kanskje, jeg skjønner at det kunne se ganske lite ut. Det ikke noe stor utstilling, men det ganske mye å oppleve I den. Og vi ville lage en utstilling som ikke bare var en flat pakket utstilling, men som berører folk, og da tenkte jeg at da må du ha en fysisk opplevelse. Og en person som har lyst til å trekke frem her, som ikke her nå, men som designer I Vest-Agder Museum, Per Grimsgaard, han tenkte at det må være sånn at du, den kanskje ganske liten, men du skal litt krype inn, du skal føle at du sitter litt tett på historiene, og nesten som en skriftestol når du sitter inne I det, for det en lydutstilling, så kan du høre inn I boksen her, kan du høre historiene. Og hvis du oppmerksom mens du sitter der, du kan kikke inn og se på gjenstandene som der også, som noen informanter har vært så vilje å dele med oss, men du kan også kikke opp og ned, så vil du se at det speil, og du faller nesten inn I en avgrunn av deg selv. Så kanskje føle litt på den fysiske, kanskje også føle litt på ubehaget som ligger I det her. Så vi har også tenkt på at dette skulle berøre. Og for å sette opp noe sånt, så vil jeg også trekke fram vår håndverker, som helt ikke kunne være her I dag, som heter Arvid Svaland, som har altså bygget utstillingen av den, har vært Kristiansand tidligere, men nå måtte den bygges om her nå, så skal den vandre da videre, først I Agder og kanskje også nasjonalt. Videre, som prosjektleder, så vil jeg jo takke alle først og fremst, det jo informantene våre. Uten dem så hadde det ikke blitt noen ting. Det vi takknemlige, vi også ydmyke over at folk ville dele sånne historier, og det ikke bare slags, som helst slags historier. I tillegg så vil jeg også rette en takk til Judith
og andre formidlere I museet som har vært med på det, det Birgit Gauch I Flekkefjord, og det Marius Kolkin I Kristiansand. I tillegg så har Arvid Lindvik vært med å intervjue, og ikke minst under kyndig ledelse av Katrin Pabst. Og vi fant ut en rekke ting underveis, for eksempel at vi kanskje burde ha en psykolog tilgjengelig når vi arbeider med sånn stoff. Det altså 21 historier representert, 10 kvinner, 11 menn. Det fra alle tre generasjoner, en fra første generasjon, og kanskje flest fra en generasjon som barn av dem som var voksne og tok egne selvstendige valg under krigen. Jeg håper dere får en fin opplevelse. Jeg skal ikke si at dere gleder dere til det her. Men I og med at det en liten utstilling, så vil jeg også slå et slag for utstillingskatalogen. I Vest-Agder Museum har aldri laget så stor katalog eller noen gang til noen utstilling, men her står alle historiene. I. Det Katrin og meg som har vært redaktører her, og Jan-Jørg, du har jo skrevet din egen historie her inne, og det også en annen av våre informanter som har gjort det, eller så har vi skrevet dem alt godkjent av informantene. Det deres historie som ligger her. Så den til salgs her, og det går også an å sitte ned I lesekroken og bla I den også og lese der. Da vil jeg gi ordet videre til Judith, for Judith var altså en som var aktivt med I prosjektet og var intervjuer. Og kanskje du vil si noe om det, Judith? Det å jobbe som formidler og få lov å ta del I et sånt stort prosjekt, få snakke med folk som har opplevd ting og kunne bruke det videre I undervisning med skoleelever, det veldig, veldig bra. Min første informant, Hun fortalte meg om faren, som var lærer, som ble sendt på tvangsarbeid I Kirkenes. Og hun hadde tenkt veldig mye på det I ettertid. Hun var ganske ung altså under krigen da. Men hun stilte det filosofiske spørsmålet. Under krigen sto man overfor mange vanskelige valg. Min far valgte rett. Men hva hadde jeg sagt hvis han valgte feil? Det kanskje et spørsmål som vi kan reflektere litt over mens vi ser utstillingen her. Det jo et veldig fint spørsmål å bruke I forhold til skoleelever. Min andre informant sier at han veldig gjerne skulle visst mer om hva familien gjorde under krigen. Og det nok noe mange kan kjenne seg igjen I. Han forteller at de I familien snakker ikke om det. Og det vel også nok så gjenkjennelig for mange. Han beskriver det som et lite sjokk, da han som godt voksen fant et brev som faren hadde skrivet til mora da han satt på Møllergata 19 I Oslo. Ingen I familien hadde snakket om at faren hadde sittet fengslet under krigen. Olaf på 87, Han fortalte om sine barndomsminner på Borhaug under krigen. Han beskriver jo nærmest som en festning der de bodde. De bodde veldig tett på tyskerne. Han altså 87 når jeg intervjuet ham. Husker ganske godt, han var 12 år når krigen sluttet, så han husker ganske godt hva han opplevde. Han fortalte om stranda som et forbudt område, men at barna de gikk der de var, selv om det var innlagt. Han fortalte at barna en gang så hadde de finnet 5 døde russere på stranda. Det hadde de ikke tørt å fortelle foreldrene når de kom hjem. Han fortalte at I dag så det jo ganske merkelig å tenke på at de som bare taklet å se en sånn ting som det. Det som har vært felles for mine informanter, det at de har hatt et veldig sterkt ønske om at erfaringene fra krigen, og etter krigen ikke minst, skal fortelles videre til ungdom I dag. Og kanskje det å snakke om våre erfaringer etter krigen kan gjøre det lettere å forstå hva krig I dag. Det kommer jo faktisk en god del mennesker til Norge nå som har krigserfaring, som mye nærmere enn vår egen krigserfaring.
Utstillingen her på Sjølingstad skal stå frem til 20. november. Og for oss er det veldig spennende å ha denne utstillingen her. Og vi prøver å gjøre en del ut av det. Vi skal ha historiekvelder. Vi har invitert skoleelever, 9. trinn, for å dekke bussen opp til Sjølingstad av den kommunale skolesekken I Lindesnes. Det kommer flere historiekvelder, men to av de allerede satt, og det Jan Jørg Tomstad, som dere skal høre fortelle nå, som kommer til å ha et foredrag 29. september, som heter «Min fars kamp under og etter krigen». 3. november så vil Ragne Bie holde foredrag om norske flyktningebarn I Storbritannia. Det blir flere arrangementer, som sagt. Det vil jo bli en strikkecafé. Vi produserer jo stort av tross alt garn her. Men det blir en strikkecafé med tema strikking under krigen. Og så blir det jo mulighet til å be om oss å få komme her med lag og foreninger. Da kommer blant annet en del sånne eldresenter I tillegg til skoleelever. Det siste innlegget da, det fra Jan Jørg Tomstad, som vil fortelle sin historie. Etterpå så blir det mulig til å gå inn I disse båsene som Gunnhild forteller om. Der mange båser der, 5-6 båser. 6 båser, vi litt flere enn der. Men der også plansje å lese på. Og der vi setter I gang en film der det går noen av disse historiene. Så vi sirkulerer her. Og så blir det som sagt mulig til å komme tilbake til Sjølingstad. Det håper jeg gjør. For denne utstillingen det mange lag I. Vær så god, Jan Jørg. Tusen takk for at du ville komme til Sjølingstad. Først vil jeg slå et slag på utstillingskatalogen. Den med mange sterke historier om hverdagsmennesker. Temaet for denne utstillingen det snakker vi ikke om. Det etterkommendes fortellinger med bakgrunn I forskjellige levde liv under krigen. Vonde og traumatiske opplevelser hos våre foreldre har kastet lange skygger inn I livet til mange av oss barn som vokste opp etter krigen. Selv så hadde jeg en mor og en far som begge var aktive I motstandskampen under krigen. Men det min far Gunvald Tomstad sin historie som nok mest kjent. Han ble som 22-åring med I en britisk motstands- og etterretningsgruppe som opererte I Norge fra 1941 til 1943. Og hjemme på gården, helt utenfor Flekkefjord, så drev de I skjul en radiosender med kontakt til England. Og som en del av motstandskampen utførte far et dobbeltspill med å være en betrodd nazist overfor tyskerne, og samtidig være en viktig aktør I den illegale virksomheten. Jeg så veldig opp til far og forstod tidlig at han hadde utført en farefull innsats under krigen. Men min barndom hadde også mange sterke skyggesider. Far ble lett skremt ved det minste ulyd I huset eller brå bevegelser, ja, så satt han som klister under taket. Hva var det? Kunne han ofte spørre oss om. Og hjemme så måtte vi barn gå på tærene for ikke å skremme ham. Og om morgenen så kunne han være dyvåt av svette etter mareritt om natten. Han var som en spent fjær, men han var mild og snill av natur. På 50- og 60-tallet så var det ikke noe som hette posttraumatisk stresssyndrom. Og jeg hørte til og med folk si at krigsveteranene, de har det jo så godt. De har jo sin krigspensjon. Og lite ante de om hvilket angsthelvete som var inne I far og mange av hans medkjempere. For mange krigsinvalider ble alkoholen en form for selvmedisinering. Og når vi var ute og reiste, så måtte jeg alltid passe på at far ikke fikk I seg alkohol. For hvis han drakk, så gikk alt galt og alt kollapset. Og hvis vi på gården ikke hadde sett far på en halvtime, så måtte jeg ut og lete etter ham. Og mor minnet meg og mine to søstre på at vi må kanskje regne med å finne han død.
Gården og løa hadde mange rom, og det var mange steder han kunne bli borte, og huset var fullt av våpen og ammunisjon. Og han sa også til mor en gang at om det smeller, må du ikke være redd for hva som har skjedd. Andre fedre, de var med på aktiviteter og på fellesturer med barna, men min far, han hadde nok med seg selv og sine lidelser. Og ifra 28-årsalderen så måtte være hans hjelper. Så mitt forhold til ham, det var på mange måter tosidig. På den ene siden så var jeg stolt av ham, men når han drakk mye og ikke var særlig presentabel, da var det trist. Og jeg kan enda føle smerten og skammen og nedverdigen det var når han var full. Men for meg og min familie så har skikanerende medieoppslag vært en stor belastning. Og faktisk under krigen i 1943 skriver professor Tronstad, som da var leder av britiske operasjoner i Norge, et brev til kong Haakon for å sikre at Tronstad ikke skulle få problemer etter krigen. Tronstad så da at fars innsats og dobbeltrulle kunne skape problemer for ham i ettertiden. Og etter fars død har enkelte vært ansvarlig for fordreining og devaluering av fars innsats. Og det har smertet. Alle sine historier er viktige å få frem, og for å synliggjøre krigens belastning i generasjoner, Og for mange er det traumatiske minner. De som lider mest, de klarer kanskje enda ikke å fortelle. Og jeg kjenner personer som ikke orket å la seg intervjue til denne utstillingen her. Historien smerter fremdeles. Det heter barndommen varer livet ut, og sterke skyggesider er fellestrekk i denne utstillingen. Så jeg håper på den måten at min og andres historier kan bidra til økt forståelse og innsikt. Og herved er utstillingen Det snakker vi ikke om åpnet. Takk skal du ha. Jeg har ikke noe mer mat hos denne. Jo, vi skal se.